Noen av symptomene ebola gir i ganske tidlig fase er oppkast og diaré, og lukten av oppkast og diaré blandet med lukten av klor, som er det man bruker som desinfeksjon, er ganske spesiell. Hei, jeg heter Siri. Akkurat nå så befinner jeg meg på den nye luftveislegevakten til Kristiansand kommune. I Kristiansand kommune så jobber jeg som legevaktoverlege. I 2014 og 2015 så arbeidet jeg i ebola-epidemien i Sierra Leone. Alle erfaringene jeg gjorde der har jeg tatt med meg når jeg nå har lagd denne luftveislegevakten, hvor jeg nå har det medisinskfaglige ansvar. Uten den erfaringen hadde jeg ikke kunnet gjort denne jobben.